folkens, endelig har jeg fått meg mitt eget studio. Det ser slik ut på siden. Dere, forrige uke så hang jeg sammen med Ronny, Stefan og resten av gjengen, og vi koste oss max. Men Ronny følte ikke å stoppe å snakke om dinosaurer. Så jeg tenkte, vet du hva, hvor er det ikke kulere å ta med Ronny enn på Naturhistorisk museum for å se på Tyrannosaurus-rex-skjelettet? Så jeg sendte en melding på Snapchat og spurte han om han hadde lyst til å være med. Og det, da begynte det å ramse opp en haug med dinosauruser og sende dinosaurusbilder, og sa selvfølgelig ja. Så både Ronny og Stefan er med i dag, i tillegg skal han med Gudskjelette. Hvem er Gudskjelette? Jo, det er han her. Han er clean. Koko, men jeg elsker han, og bare så du vet det, han drar mye stygge vits på nett. I hvert fall det der barnehagen som jeg håper ligger 150 meter unna totalt. Men han er sinnssykt hyggelig live. I tillegg skal vi ha med en kompis min, Oscar. Jeg tenker at det er ikke noe å vente med. Vi henter Gudskjelette, vi henter Oscar, og så møter vi Ronny og Stefan på Naturhistorisk museum. Heng med! Hei! Morgen! Hva er forhåpningene til... Lære litt om aper. Bare åpne på siden, så hopp inn. Ja, si det. Hei, Oscar! Ja. Hva er forhåpningen i dagen? Nå har jeg hørt at vi skal på Naturhistorisk museum og møte to legender. Ja. Skal vi vel lære da? Ja, Ronny skal lære oss om dinosaurer, tenker jeg. Hva vil du lære om dinosauruser, Gucci? Jeg må slutte å kalle deg Gucci, Grete. Ja, og så må du slutte å si dinosaurus, for det er nei, ingenting. Nei, det er lov. Er det lov? Ja. Jeg er veldig interessert i dinosauruser. Er du det? Ja. Alle gutter føler jeg har vært det en gang, hatt en periode i livet. Men, hvorfor skal man ikke si dinosaurus? Fordi det er dinosaur. Åja, oh, ja, ok, faen. Fordi jeg har alltid sagt dinosaurus, og så har jeg mobba for det av kompisene mine, så googlet jeg det. Jeg har dinosaurus rex tatovert på kroppen. Tyrannosaurus rex? Dinosaurus rex. Har du det? Ja. Den skal Ronny få sette på. Jeg orker ikke bakken. Her er bare for at damer skal se... Å, menn! Å, gamle menn! Start fra rasshølet, sier han. Hæ? Det er så jævlig bort, han har sløy fisk på rommet sitt. Start fra rasshølet! Er vi i fokus nå? Ja, da. Dette var vel det eneste stedet hvor vi var i fokus, men kamera er nytt, og jeg gjør det beste jeg kan. Så du får bare holde ut, og så skal jeg prøve å gjøre det bedre neste gang. Ronny tror jeg er halvt menneske, halvt dinosaur. Halla, Stefan! Ja, er han gøy? Da må vi sende meldingen da. Hva sa han skulle være her klokka halv tre? Du må hilse på Gucci Gaute. Gaute, hyggelig. Ja, hyggelig. Tålte mye snus også, jeg. Det gjorde. Ja. Det var svak. Jeg har snuset 7 ganger, så jeg har spydd 5. Svarer ikke Ronny. Folkens, nå ble jeg ghostet av Ronny. Det er det som skjer. Blir ghostet av Ronny, ja. Vi bare venter, så Ronny ringer meg opp igjen. Nå har han i hvert fall sett meldingen, for han har spurt hvem er jeg. Er det typisk, ikke, er det typisk han? Det er veldig typisk. Og det er det, ja. Det var noe dritt. Han skulle lære meg masse om dinosaurer i dag. Han har sett meg masse dinosaurbilder på Snapchat og ramse opp 50 000 forskjellige dinosauruser. Ja, i hvert fall blir det bare oss. Det går bra. Ja. Nei, men du, hopp på T-banen eller toget, så kommer jeg hit da. Så skal vi kjøpe en brus til deg. Nei, det går bra, Ronny. Nå har du svart. Men du, da går vi inn og tar vi en titt ved, så håper vi at du kommer etter hvert. Ja. Nydelig. Da snakkes vi snart. Ja, det er jeg. For sånn skulle du først hjem og hente kamera og spise tilbake, men da er du stengt der, så det rekker noe. Ja. Da må du være guide vår i dag, til å se hva du kan. Jeg kan ikke en skid om dine sører. Oi. Nå ble det noe plott opp igjen. Ja, da, du kan det skal gjøre det, ass. Oh, my faen. Hva sa du, Gret, hvem minner deg om? Sa svigermora mi. Stefan, hvem minner deg om? Den der? Mhm. Ligner på en krabbe, men den er veldig stor. Jeg tror kanskje, jeg er litt enig med Stefan, den ligner kanskje mer på en krabbe enn svigermora, eller? Japansk edderkopp-krabbe. Tre verste tingene som finnes. Japanere, edderkopper og krabbe. Det er krabbe. Hei. Sjefen selv. Det er den med Ronny liker. Ja, det er den med Ronny liker. Ronny, dumt du ikke er her. Mye mindre enn jeg skulle huske den, ass. Jeg så en ekte sånn en gang. Du gjorde det? Det er mye skummelig da. Hva tror du å spise på noe, Stefan? Jeg tror du har pølser, jeg. Tror ikke denne har spist så mye, noen lille radmager? Den har stått stille i årevis. Tror du at når den ble satt der, så hadde den hud og bein? Nei, hud og kjøtt? Ja, men han spiste jo mye før da. Tenk om den ville levde med, da hadde ikke du vært så svære lenger, Ron. 47 millioner år gammel fiskeøgle. Det er før Kristus, da. Det er før Kristus. Det er sant. Operahuset i Sydney. Eller akkurat det. Skyt, og det er sånn. Når du pisser i snøkrystallene. Kul. Det var faktisk jævlig kul. Bade, og så kommer den jævlen og klipper deg i understellet. De der, vet du. Eldste dyret. 900 millioner år gammel. Måka der. Fugler er fine, de også, da. Sett pris på fugler. Pingvin. Jeg tror ikke det er en pingvin, men den ligner. Er det ikke? Hvordan har du fått til å bare henge i lufta? Det er fugl, det flyr. Ja, det flyr. Beste man kan se på YouTube er Penguins Falling. Se på de.
de? Jeg synes det var synes du om musa. Ikke sann mus jeg liker. Jeg fanget hånden min faktisk med hendene mine. Jeg er ikke enig. Det var ikke land der, ikke nok. Jeg tok den på stålen, eller? Er du det? Ja. Er det det med, da? Nei. Du er fanget like stor som bjørn, du. Du er mye større. Den står jo på stein til og med. Du leker jo med den bjørnen der, du, Stefan. Jeg gjør vel det. Den har ikke nubbsjans. Jeg tror du hadde tatt den. Med bare en jab til og med. Ja, kanskje det. Stefan, hva er dette for noe? Jeg er litt usikker. Huskatt, er det ikke det? Jo. Neida, det er ikke det. Det er vel en gaupe. Gaupe? Jo. Ja. Gucci-gaupe. Gucci. Reinstyr, ja. Ja, det tror jeg jagger det her, Rudolf. De horna der, eller de antlersa, hva er det man kaller det? Horn. Hva er forskjell på horn og gevir? Horn har sånne små frø oppå seg. Og så er gevir bare helt vanlig rundstykke. Gevir? Det er mistrøm. Horn sitter fast året rundt. Den, Stefan? Isbjørn. Og den her? Den er farlig. Mm. Den hadde du tror hadde gitt den julingen, Stefan. Tre runder. Hvor mange har du tatt den? Han har vinnet alle sammen. Round one, fight! Jeg tror hvis du hadde klart å løpt fra den i tre runder, så blir den sliten. Hvis du tar mye svinger. Ja. Så jeg tror ikke svinger her selv er lurt, hvis du er midt på Svalbard. Jeg ville bare prøvd å kose litt. Ja. Hvordan da? Jeg tror den var spritt opp, ja, altså. Ikke du. Hva er det du er så imponert over noe, Gete? Brunbjørn. Løveklør. Du ser en grevlingklo her, cirka like stor som penisen til Gucci, Gete. Bra. For en vits? Det er ikke vits, det er jo sant. Jeg tror vi finner har noe mer likhet enn størrelsen her borte, tenker jeg. Her, narvalen. Ja. Valen fra Skien. Det er bare det går fort i den nye bakken. Ja, det er det, ja. Nei, det går bra, ja. Hører du? Fan, Ronny er snill fyr, kan jeg hjelpe deg? Ja, du hadde klart det. Ja, nei, ja. Hallo. Skal jeg vært et dyr, så ville det vært ann. For da kan du fly, svømme og gå på land. Har du tenkt på det? Den til venstre ligner på Donald Trump, sånn for real. Se her, ja. Nei, jeg zoomet ikke inn på tissen, så er det ikke. Sånne slanger her er kjæresten min vant på den tørre. Ja. Er den stedet? Det er deg. Nei, den der. Zebra til striper. Ja, han striper på ansiktet der. Zebra-huet med horn. Hva er det det er da? Hvilke land har du vært i? Jeg har jo faen meg vært i 30 land eller? Mr. Worldwide. Ja. Mr. Worldwide! Men jeg kan at de har noe med at man kan... Ja, det er ikke sant. Det var noe levende. At det bare var utstoppet. Utstoppet? Ja. Ja. Og så, der er Ronny! Nei! Hei, Ronny. Men nå er vi ferdige her. Skal vi gå og se på dinosaurer? Ja. Lene, filmer du på... Ja, det er lett. Du! Ja.